Tidligere hadde den pasienten her tilsyn 8 ganger I løpet av en natt. Og I tillegg til det så satte vi en kost foran døra. Det her gjorde vi for å kunne se ut av vinduet om det hadde vært bevegelse ved døra ved at kosten hadde flyttet seg eller hadde bikket. Dette en pasient som har en demensdiagnose, fortsatt fysisk sprek og går ut alene. Det fare for at pasienten ikke finner tilbake, og det vinteren, så kan den til og med falle I snøen og I verste fall fryse ihjel. Hverdagen I dag veldig annerledes. Vi har ett tilsyn på natt. Med det nye alarmsystemet som vi har nå, så vil telefonen til hjemmesykepleien ringe I det pasienten går I døra. Det vil da ikke gå mange minuttene før hjemmesykepleien på plass. Selv om pasienten da fysisk sprek, så vil hun ikke ha rukket å komme seg veldig langt. Dette gir en trygghet både for pasienten, for de pårørende og for oss som jobber her. Vi får ledig kapasitet til de andre pasientene på huset, og hadde ikke vi hatt den alarmen her, så måtte den aktuelle pasienten flytte på en langtidsplass på institusjon I stedet for å bo hjemme. Den andre alarmen som vi har hatt nå en trygghetsalarm. Den trygghetsalarmen vi har hatt I nå at hver enkelt pasient har sin alarm, de trykker på, og så får personalet en SMS. Det kan ta lang tid, opp til 20 minutter, før vi til stede. Og det har gjort at den pasienten her har følt seg utrygg. Han har ikke visst om vi har mottatt alarmen, og det har gjort at det har vært mye alarmbruk på pasienten. Etter at han fikk den nye trygghetsalarmen, så ringer telefonen hos oss når han trykker på. Vi kan snakke med han på en åpen linje, og han føler trygghet med en gang. Han vet at vi har mottatt signalet, alarmen. Dette gjør at det blir en større trygghet for pasienten, og alarmbruken hans har gått betraktelig ned. Ja, jeg ble litt solgt da, men du stod og sa sånn med det der. Jeg har mye fri av her da, med denne der, eller avtur. Han liker fryktelig godt. Det mye bedre lettere med søsteren for å flyge med medisin. Men til slutt leder det selv. Da tok av varsel av selv. Medisineren, de trykker på denne. Vent, medisinpose kommer. Nå ser han, nå kommer han ut her. Der kommer han. Her kommer ingen. Nå kommer han. Vennligst ta medisinposen. Ja, dette har jeg hørt mange ganger. Ta ut medisinen, og ta dem sammen med vann. Jeg ser ikke marsjene fryktelig godt. Jeg kan ikke se noen tomme. Kjem og samle til den jeg skal ha dem, og alt mulig slik. Ikke falle med.